og velkommen til Morten snakker om masse rart. Du ser nok at jeg er i stuen min. Ja, jeg sitter på en stol. På grunn av i dag skal vi ha besøk av en kjendis, holdt jeg på å si, som heter Eirik Amram Johnsen. Å, der kom du hoppende, ja. Så hyggelig. Det gikk bra. Ja, det gjorde jeg. Å, hva skal vi snakke om i dag, da? Stunt. Stunt, ja. Hva er det gærneste stuntet du har tatt i hele livet ditt? Jeg har hoppet fra Empire State. Jaså, ja. Hadde du med fartøy? Nei. Da hadde du sikkert bra med bra sikring. Nei. Hvordan overlevde du? Nei. Hvordan overlevde du? Jeg gjorde ikke det. Jeg var tulla. Jeg har egentlig ikke vært stunt prøve før, men i kveld så skal vi prøve det. Akkurat som det. Nice. Ok, i dag. Nei. Oi, jeg levde. Ok, i dag sitter jeg på det. Stå på solen. Ok. Nå skal du hoppe bakover. Altid komme bakover. Ikke se frem. Du skal hoppe bakover. Men stolen er skikkelig lyse. Jeg holder. Klar, ferdig. Oh, yeah. Damn. Like a boss, guys. That was like a boss. Huh? And ninja student tricks. Oh, yeah. Men nå skal jeg utfordre Morten. Og så kommer sånn Dr. Mortikanus. Digg. Ok. Utfordre meg? Jeg skal utfordre han i en stuntkonkurranse. Applaus der hjemme. Da flytter vi stolen. Mr. Chair. Tilbake til der den skal. Mens Morten flytter stoler, så skal vi forberede oss. Ja. Søren! Søren! Søren!